Dette et verk av den amerikanske kunstneren Glenn Ligon med titlen Come Out. Come Out også titlen på utstillingen her på Kistefoss, og Glenn Ligons verk et nøkkelverk I utstillingen. Verket et tredelt verk på mange måter. Det både et konseptuelt verk ved at Glenn Ligon forsøker å referere til en abstrakt lydkomposisjon av Steve Reich. Den også et forsøk på å formidle en historie I den amerikanske borgerrettighetsbevegelsen. Og den også et høyst personlig verk for Glenn Ligon I det den refererer til å snakke om egen identitet, rase og seksualitet.